mine damer og herrer. Hver gang Chat Noir jubilerer eller går kunk, så snakker man høyt om penger. Nei, nei. Kultur i solen. Så å si, i hele dette århundret har teater gjenspeilet sin samtid, og ifra det rike tippegalleriet fra teatrets barndom henter vi nå fram en liten perle i mengden. En liten revyperle, og det er selvfølgelig, det er meg. Nei, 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 nei. Han er nå en ordentlig luring, denne Mikkelsen. Selv om han er litt rund og feit i skikkelsen. Ved valget i høst så lovet han at Norge skulle bli et selvstendig land. Så han med kukk i huet, han. I kveld ser jeg alt i et rosenrødt skjær. Jeg ser sjamoklakken, den står litt på snei. Åh, vel, gamle måne, og høy på deg. Han er en ordentlig luring, den man Nygaardsvold. Selv om han ser ut som et ordentlig rumpetroll. Ved valg i høst så lovet han folk i arbeid, alle mann. Så han er tjukk i huet, han. Statsministre vil holde seg enda i 60 år, for det er som kjent av fulle folk og vaskekjenge, man skal høre sannheten. Takk for oss.